Så skal jeg få ønske velkommen igjen til et nytt program her ifra Vekkelsesrøsten. Det er evangelist Ove Jan Ludvigsen som du lytter til nå. Og vi skal se på et ord som står skrevet i profeten Jesaja 61 og vers 10 og 11. Og det er et ebne som er viktig å få med seg, midt i alle andre ebner som taler om dom og vår synd og forskjellige ting. Men det er viktig å ha med at det er et budskap som bringer jubel i Herrens rettferdighet. Det er det viktigste av alt, at vi også kan ha jubel når vi er rettferdiggjort i Kristus. Og der står i Jesaja 61 og vers 10 og 11. Vi leser sammen i Jesu navn. Og der står: «Jeg vil glede meg stort i Herren. Min sjel skal fryde seg i min Gud.» Det er vel noe med det største vi kan oppleve, det at vi kan glede oss i Herren, og at vår sjel, den kan fryde seg i vår Gud. Og så er det ikke bare det at som enkeltvis individuell person, så kan vi si at, og så kan jeg si at min sjel skal fryde seg i min Gud. Og så kan vi sammen, alle som er rettferdiggjort i Kristi rettferdighet, vi kan samlet si at vi vil glede oss stort i Herren, for det at vår sjel, den kan fryde oss i vår Gud. Og så står det videre: «For han har kledt meg i frelsens kledning, i rettferdighetens kappe har han hyllet meg. Slik brudgommen pryder sitt hode, som presten, slik bruden smykker seg med sine juveler.» Det er noe fint i dette, at når vi er rettferdiggjort til Kristus, så ligger det mye i Guds rettferdighet for oss som er frelst, født på ny og vandrer med Jesus på troens mektige frelsesvei. Der står det at «for han har kledd meg», og det gjelder deg også som er frelst, «i frelsens kledning». Altså, vi er dekket under Jesu Kristi blod, frelst og fri fra synden, og ikledd Kristus i dåpen i Guds rettferdighet. Og i rettferdighetens kapp. Det er underbart at vi som er på vei til himmelen, vi er ikke kledd i vår egen kledning eller noe av oss selv, men vi er kledd i det som Kristus har ikledd oss. Og det er i Kristi rettferdighetskappe. Han er sonen, gjelden er sonet, eller synden er sonet, forladelse, synden er sonet, og gjelden er betalt. Den betalte Jesus på Golgata, og i det han betalte den for oss som er frelst, så var vi rettferdiggjort i Kristus. Og derfor så kan vi også fryde oss i vår Gud på grunn av denne rettferdigheten. Og det at han har, vi er ikledd rettferdighetens kappe, og så hyllet, han hyllet meg, slik brudgommen pryder sitt hode. Og det er underbart, som presten, slik bruden smykker seg med sin juveler. Så vi ligger inn under en slik velsignelse i Guds rike, at vi må jo se på oss selv som den kronen, eller de juvelene, som Herren har smykket seg med, fordi at han er midt i sin brudeskare. Og vi er juvelene, vi er smykkene, som Herren Jesus Kristus har smykket seg med. Det var de dyrebare, er de dyrebare sjelene, som han vant seg på Golgata.
da han ga sitt liv, da han ropte ut det fullbrakt, så var alt ferdig. Og det var ikke ferdig bare for noen få, men det var for alle som påkaller Herrens navn og vil bli frelst. Og så er det så underbart med det at vi har ingenting å frykte, men vi kan vandre i tro. Vi kan vandre i et samfunn med Jesus hvor gleden til enhver tid er på topp. Og det synes jeg er veldig godt. At vi har en fullkommen glede når det er at vi står ikledd Guds rettferdighetskap. Så lever vi i en fullkommen glede, en fullkommen seier, en fullkommen kraft, en fullkommen fred, en fullkommen velsignelse. Og det er denne velsignelsen som er så dyrebar, og som er så bunnløs, så grenseløs, at det har aldri stått noen gang opp til menneskets tanke å kunne berede mennesket en slik glede i en slik rettferdiggjørelse. Og det vil igjen si at menneskets rettferdighet, det gagner ingenting innenfor Gud når det gjelder frelsen. Det eneste som er til behag for Gud og som gagner for Herren, det er den rettferdigheten som du og meg har i Jesus. Den rettferdigheten holder. Når alt annet går til grunne, så står vi tilbake i samfunnet med Jesus, ikledd hans rettferdighetskappe, renset i frelserens dyrebare blod, døpt, begravet med Kristus i dåpen til døden, ikledd Kristus i denne handlingen, rettferdiggjort, fri og frelst fra et liv i synden. Det er det som er livet. Det er det som skaper jubel i Herrens rettferdighet. Takk og lov og pris for det. Og så står det i vers 12, slik jorden lar sine spire og skyte frem, som hagen lar sine vekster spire, slik lar Herren Gud rettferdighet og lovprisning spire frem foran alle folkeslagene. Og det er det som er, at slik som jorden lar sine spire og skyte frem, så står der at slik la også Herren Gud rettferdighet og lovprisning spire frem foran alle folkeslag, og det er hetningefolkeslagene, det er du og meg. For vi er blant de hetningekristne som har fått tatt imot Jesus. Og så står det videre, og som hagen lar sine vekster spire. Der er alltid et frø som såes, for at noe skal begynne å spire og vokse fra. Det gjelder i den planterike, det gjelder på alle livets områder. Da må sås et frø for at noe skal begynne å spire og gro. Og det er slik det er med Guds ord. Guds ord, det er frø. Det sås ut, det sås inn i menneskers hjerter. Og så står vi her i Bibelen at troen kommer av hørelsen av Guds ord. Og da sås der inn et frø i menneskets hjerte. Dette begynner å spire, vokser frem, og så får vi dette resultatet ut av det. At vi ser produktet som kommer frem ut av frøet. Og slik lar Herren det, og sånn som jordens spirer skyter frem, og hagen sine vekster spirer, så har Gud gjort det sånn, og slik lar Herren Gud rettferdighet og lovprisning spirer fra. Altså slik er det Gud har tilveiebrakt det, at gjennom ordets forkynnelse, som er frøet som sås, så lar Herren Gud rettferdighet, vi kan kalle det rettferdighetens lovprisning, spirer fram. Altså den rettferdigheten vi har i Kristus, den spirer da frem i det produktet som fødes ut av at sæden er sådd. Ære være Jesus. Og dette produktet som er ikledd Guds rettferdighet,
det er oss som er frelst og født på ny. Og i denne rettferdigheten, der ligger det også en lovprisning som spirer fram. En lovprisning til Gud for at alle folkeslagene, tenk på det. Altså, da er det ikke et folkeslag som er unntatt å få hørt dette her. Men Herren har gjort det slik at det skal skje for at alle folkeslag. Og jeg tror Gud har en veldig mektig og stor og kraftfull mening med det. Jeg tror at Guds mening med dette, det er nemlig at menneskene skal få se innholdet i Guds frelsesverk, i rettferdiggjørelsen, i det der er å få i Kristus. Og hva er det vi får i Kristus? Vi får et liv i Kristus som aldri kan dø. Og det er jo det livet som virkelig skaper jubel og glede og velsignelse. For det er et liv i rettferdighet, det er et liv under Kristi forsoningsblod, det er et liv i åndelig inspirasjon og fornyelse, det er et liv i seier, det er et liv i kraft, det er et liv i åndsfylde. Ja, det er et liv i alt det som ligger innen det åndelige området. Og det er dette livet som du og meg som er født på ny har fått del i. Og jeg har jo et ønske for alle mennesker når det er det forkynner evangeliet. Det er jo at alle mennesker skal få del i dette velsignede livet. Så vi skjønner at ut fra Bibelen så er det ikke bare dom og forbannelse over synden og alt det gale. Langt derifra. Der er også et budskap om frelse, et budskap om forløsning, et budskap om seier, et budskap om fred og kraft og glede i den hellige ånd. Og det er jo det som er kjernen i evangeliet. Det er det som er det viktigste. Dette med dommen over synd og alle disse tingene her, det er ikke noe halleluja-budskap. Det er ikke noe oppløften i den forstand for mange. Men allikevel, det er der, og det må forkynnes for at menneskene skal forstå at Gud i sin rettferdighet har også en rettferdig dom over synden, perversiteten, og alt det som er imot Guds ord. Men midt i all denne Guds rettferdighet, som har en rettferdig dom over alt det som ikke behager Gud, så midt i denne rettferdigheten står vi som er frelst, rettferdiggjort i Kristus. Fri ifra synden. Fri ifra alt dette som verden har å by på. Verden har ganske mye å by på, det er det ikke noe tvil om. Verden har kolossalt mye å by på. Og det er mye verden har å by på som i og for seg ikke er synd, ikke er noe galt. Men det som verden byr på, uansett enten det er galt, synd, eller ikke synd, eller hva du vil kalle det, så viser det seg at det har alltid en dragende makt på menneskene. Det har det alltid hatt, og det vil det alltid ha. Og denne dragende makten har mennesket i sin svakhet, i de fleste tilfeller veldig lett for å gi etterpå. Og så glider de mer og mer over til dette her som har med verden å gjøre og alt dette her. Men når man vandrer med Herren og lever i Kristus og er opptatt med det åndelige, så kjenner man det at det som verden har å by på, om det ikke er synd og ikke galt og så videre, så blekner det i forhold til Guds rettferdighet. Og det er jo her Jesus vil ha oss plassert alle sammen. Han vil ha oss plassert i sin rettferdighet. For at vi skal bli fylt med jubel og lovsang og takksigelse til Gud. Det er jo det verden trenger. Det er jo det menneskene trenger. Det er Guds rettferdighet. Det er jubelen, gleden og fryden som er basert på det bibelske grunnvollen. Det er det verden trenger. Det er det menneskeheten trenger. Vi har ikke behov for noe av det verden har å by på, av forlystelser og det ene med det andre. For det fører bare ut i noe som går ut i dypere og dypere synd til slutt. Og så mister man kontakten med Gud. Derfor er det så viktig i dag å leve internt og intimt med Jesus,
i hans kjærlighet, slik at vi får hans kjærlighet til ordet. Og det vil si det samme som at vi får Kristi kjærlighet, eller Guds kjærlighet til Kristus i Gud, fordi at Kristus er ordet åpenbart. Og når vi har fått den bibelske kjærligheten til ham, så kjenner vi at det er jubel og fryd i vår sjel. Der er vi trygge, der er vi safe, der er vi sikre av himmelen. Halleluja! Og det er nettopp dette som er det avgjørende viktige, både for deg og meg, at vi har denne vissheten i våre hjerter om at vi lever i Guds rettferdighet, og at den åndelige ordets sæd får vokse fram og skape et produkt av oss som det dufter himmelens glede, himmelens velsignelse, himmelens herligheter. Ikke en moderne herlighetsteologi eller talen, men det som er basert på Guds ord. For det har i seg selv et så sier Herren, og det så sier Herren ut fra Bibelens grunnvoll. Det er veiledende, det er formanende, og det er forløsningsfullt. Og dette kan alle og enhver få oppleve som vil vandre med Herren Jesus Kristus. Og så er det så enkelt å bli frelst. Når ordet sæd går ut, så er det et kall til frelse. Og mens du ser og lytter til det budskapet, så kan du være helt sikker på, og du kjenner Herrens kall, Herren berører ditt hjerte, så er det bare én ting for deg å gjøre. Vet du hva det er? Det er å påkalle Herrens navn. Og Bibelens løfte er at du skal bli frelst. Halleluja. Det sier Bibelen, det stoler jeg på, og derfor sitter jeg her seierssikkert overbevist om at din påkallelse om frelse i Jesu navn, det vil føre deg inn på troens velsignelsesfulle frelsesvei, som Jesus har banet for deg gjennom det fullbrakte verket på Golgata. Så ber jeg. Fader i himmelen, takk for ditt ord, takk for ordet sæd, takk for kraften som ligger i budskapet fra Gud, takk for det er en forvandlende kraft, og det setter mennesker på valg. Takker deg for dette enkle vitnesbyrdet, takker deg for din omsorg for de som ser og lytter, og at du i din kraftfulle nåde, så åpenbarer du deg, Herre, som frelseren og forløseren. All menneskelig tanke, fantasi og måte å si og gjøre ting på, det kommer i bakgrunnen. Du kommer fremst, og du åpenbarer deg, Herre, på din måte, for det enkelte hjertet, til frelse, helbredelse og forløsning i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Da vil jeg si hjertelig takk for du har lyttet, og håper at du innfinner deg i neste program eller sending og lytter videre til evangeliet. Det er interessant, og jeg er overbevist om at du vil finne det interessant. Takk for denne gang, og velkommen igjen.